Og da var vi nede i fem spillere i dette finalebordet, og det er sjelden gøy å ryke ut av et finalebord, uansett hvor godt man har prestert gjennom en turnering. Ja, veldig kjipt. Hvordan vil du oppsummere dagene som helhet med mixspill? Nei, det har gått litt opp og ned. Vi hadde veldig flytt i går, egentlig. Det var artig. Kondolerer med sjetteplassen. Jeg vet at det føles sjelden som en seier da. Gjør du det? Nei, det er akkurat nå er kjedelig, ja. Men ja, kom bedre enn Thomas da. Gleder meg til å se deg herje med inn, ja. Det skal vi få til.